Ok. Hører alle meg? Også dere på bakerste rad? Og forhåpentligvis også dere ute i regionene. Velkommen til årets siste KS Faglunch. Der har KS slått oss sammen med KSQ. Og vi serverer, som dere sikkert har fått det med dere, gløgg og pepperkaker. Men aller viktigst i dag er den historien som vi skal fortelle, eller rettere sagt Andreas Humpland skal fortelle. Alle som har startet i KS har vel vært innom boka Konstante spenninger. Vi skal få et lite gjenblikk med KS-historien i dag. Andreas, du kan få lov å komme opp hit. Du jobber også nå i Dag og Tid, men i tillegg til det så er du også, som du sa, NAV-stipendiat. Var det så? Ja. Ja. Men du i hvert fall hjertelig velkommen. Jeg skjønte at du reiste fra Lindesnes i dag og til Lindesnes. Det er ekstra hyggelig å ha deg her, og scenen er du. Takk for det. Ja, jeg kom ikke fra Lindesnes, jeg kom fra heiene innenfor dalstrøka innenfor kysten Lindesnes og Nasira. Jeg har en hytte der som jeg driver og jobber på. Den ligger et sted som heter, det er et veldig vakkert navn, den heter Salmeli. Veldig vakkert. Og det er riktig at jeg er NAV-stipendiat. Der Rune Slagstad og meg har blitt enige om å bruke begrepet NAV-stipendiat, fordi vi begynte begge våre akademiske karrierer som NAVF-stipendiater. Så nå sier vi det er bare en bokstavsforskjell, og så er realiteten akkurat den samme. For penger fra staten hver måned, så gjør vi akkurat det vi har lyst til, og det vi alltid har gjort. Gode kommunefolk. Jeg kunne ha gjort som Frank Aarebrot nå, og sagt at ja, nå skal jeg snakke om 101 års historie på 101 minutt. Men jeg skal være litt kortere enn det. Dere som har lest denne boka kan bare gå. For jeg holder meg til konseptet fra denne boka. Men jeg skal si noe om historien. Så skal jeg si mye om den store direktøren. Så skal jeg si en del om samtida, og så bitte litt om framtida. Så begynner jeg i Norges Byforbund, som ble etablert i 1916. Men det forbundet kan altså føre sin historie tilbake til 1903, til etableringen av en forløper som var en ren kongress- eller møteorganisasjon. Og det er artig å tenke på at, altså, for det tror jeg er mitt poeng i noe av det jeg skal si. KS, altså hvis noen skulle ha funnet opp en organisasjon for 101 år siden og lagt et sånn grand scheme om hvordan en organisasjon skulle være, så hadde de aldri funnet opp KS. Absolutt aldri. Altså det er en bastard, en hybrid som har vokst frem delvis ved historiske tilfeldigheter og historiske nødvendigheter. Og så har den blitt sånn som den er. Men ingen, i hvert fall ikke noen sosiologisk eller statsvitenskapelig organisasjonsteoretiker ville ha funnet opp en sånn organisasjon. De ville ha sagt, den er ikke mulig. Men den har altså levd i 101 år. Utgangspunktet var en forsikringstvist som førte til innkalling av det som het assuransemøte i 1903. Det var et møte mellom norske byer som protesterte mot urimelige forskrifter og forsikringspremier i byer som hadde mye trehus. Og de hadde kommet godt i gang med disse, fordi byene stod sammen mot forsikringsselskapene, så kom de ganske langt med forhandling om nye vilkår for assuranse. Så hvis de ikke hadde vært for at Ålesund brant året etterpå, så hadde kanskje hele problemet blitt løst, og KS aldri kom til stand. Nå ble dette assuransemøtet i stedet startskuddet for flere bymøter, som noen litt høytidlig begynte å kalle byernes storting. Det ble en forbundsdannelse, og ikke minst etableringen av et permanent sekretariat, kommunenes sentralbyrå i 1916. Den helt sentrale personen i disse assuransemøter og etableringen av
byforbundet, Norges byforbund, var Sofus Arctander. Altså, noen av dere bor kanskje til og med i Arctanderbyen, eller vet om Arctanderbyen oppe i Skråninga til Ekeberg. Det et resultat av Sofus Arctanders sosiale boligbyggingsideer. Han var første borgermester i Kristiania. Han var statsråd i fire regjeringer, og han var så langt fra å bli statsminister på slutten av 1890-tallet. Men han tapte for det historikeren sier, den mye mindre begavet Otto Blehr. Sofus Arctander representerte Venstre, eller rettere sagt, senere representerte han frisinnede Venstre. En liten avlegger av Venstre, kalt Veslehøyre, som etter hvert glei inn i Høyre. Og jeg har ikke sagt noen ting om Venstres landsstyremøte i helga. Det var bykommunene som dannet byforbundet. Herredskommunene hadde lenge hatt planer om en tilsvarende organisasjon, men det var også der en helt konkret foranledning til at de lagde en organisasjon, Norges Herredsforbund i 1923. Det var den kommunale gjeldskrisen. De måtte samle seg for at, at kommunene skulle få lån på vilkår som de kunne innfri. Sånn at denne etableringen av Herredsforbundet førte, kan en si, noen år senere til at kommunalbanken ble en realitet. Samtidig så kan du si at kommunene via Herredsforbundet ba staten om hjelp, og det gjorde staten, men det førte også til at staten skjerpa og strammet inn tilsynet med kommunene og kommunenes økonomi. Så de ble strengt, som dere vet, strengt kontrollerte. De strengere kontrollert økonomisk, og noen gikk konkurs. Robek-lista var ikke oppfunnet, men de fleste sto på den lista på 30-tallet. Kommunenes økonomi ble kontrollert. Men Herredsforbundet hadde mye dårligere kontroll med sin egen økonomi. Og et underslag fra formannen førte til at forbundets virksomhet egentlig lå nede nesten på hele 30-tallet. Grunnen var at denne formannen fulgte de fleste verv i forbundet. Han var valgformann, han var forretningsfører, han var redaktør for Bladet, og han var kassastyrer. Altså, 1920-tallet var sterkt preget av konflikter og klassekamp, som også sette sitt preg på kommunenes organisasjoner. I 1929 stiftet Arbeiderpartiet sin egen organisasjon for kommunene, Arbeiderpartiets by- og herredslag. Altså by og land, hand i hand, Arbeiderpartiet stiftet både by- og herredslag. Og den oppfordret, eller egentlig påla Arbeiderpartiet, arbeiderstyrte kommuner, og melder seg ut av de borgerlige forbundene. Og kommunestyrerepresentanter for Arbeiderpartiet var direkte knyttet til partikontoret via denne organisasjonen Arbeiderpartiets by- og herredslag. Etter at Arbeiderpartiet forlot klasselinja og fikk makt ikke bare i stadig flere kommuner, men også i staten, regjeringsmakt i 35, så skiftet partiet strategi. Og på slutten av 30-årene var det planer om å slå sammen alle de tre organisasjonene, Byforbundet, Herredsforbundet og Arbeiderpartiets by- og herredslag, til en organisasjon. Og den som spilte en sentral rolle i disse forhandlingene var den samme mannen som spilte en sentral rolle i veldig mange andre sånne forhandlinger om å slå sammen og fusjonere de borgerlige og Arbeiderpartiorganisasjonene, Trygve Lie, som også stod i spissen for forhandlingene om sammenslåing av Arbeidernes Idrettsforbund og Norges Idrettsforbund i 1939. Men så kom krigen.
og det arbeidet stoppet opp. Det kommunale demokratiet ble avskaffet under krigen. Førerprinsippet ble lagt til grunn, og ordføreren, som regel var lojale NS-folk, ble innsatt av departementet. Det samme skjedde i Byforbundet og Herredsforbundet, der departementet, Justisdepartementet, bestemte at Byforbundet og Herredsforbundet skulle ha en felles formann, oppnevnt av Innenriksdepartementet. Han hette forresten Friis Hassel, var fylkesmann i Vestfold og var tidligere en ledende ideolog i NS. Men, altså, Innenriksdepartementet slo sammen Byforbundet. De slo ikke sammen Byforbundet og Herredsforbundet, men de satte inn en felles formann for begge forbundene i første omgang. Men i 1944 slo Innenriksdepartementet de to forbundene sammen til det som heter Norsk Kommunesamband. NS-regimet brukte en del sånn klassiske samnorsk betegnelser når de hadde høve til det. Derfor heter Norsk Kommunesamband, som de for øvrig aldri forkortet til KS, så vidt jeg vet. Så på den måten kan en si at NS-regimet gjennomførte de samlingsbestrebelsene som allerede var i emning, og på en måte introduserte organisatoriske løsninger på dette feltet som senere skulle komme til. Men det er viktig å legge merke til at virksomheten i det som het kommunalt sentralbyrå, som altså var selve den utførende organisasjonen som drev med statistikkarbeid og andre ting, den fortsatte mer eller mindre som før og upåvirket under krigen. Men altså, fordi Byforbundet og Herredsforbundet var tvangslått av NS-regimet til Norsk Kommunesamband, så ble det de selvfølgelig oppløst den 8. mai 1945. I denne boka som jeg har skrevet sammen med Jon Helge Lesjø, og som dere alle har fått som tvangsgave, så vidt jeg skjønner, så går vi gjennom etterkrigstida og deler den i forskjellige faser. Det skal jeg ikke gå inn på her. Men jeg vil si noe for så vidt om faser i organisasjonens utvikling etter krigen ved å gå gjennom navna og navneendringene på organisasjonen. Den ene forløperen var altså Norsk Byforbund, som ble stiftet i 1916 og endret navn til Norges Byforbund i 1919. Og som opprettet kommunalt sentralbyrå, som et sekretariat som skulle være et opplysnings- og interessekontor for bykommunene. Og den andre forløper, Norges Herredsforbund, i 1923. Og det var lite eller ingen samhandling og samarbeid mellom de to organisasjonene, Norges Byforbund og Norges Herredsforbund. Men de ble altså da tvangssammenslått i 1944 og nulla ut i 8. mai 1945. Så det at Norges Byforbund og Norges Herredsforbund oppstod som egne organisasjoner, var liksom det var seieren. At de splittet de opp igjen var en del av frigjøringen i 1945. Men det var ikke verre enn at de var separate organisasjoner, men de ble i 1945 samlokalisert og fikk et felles sekretariat som da het Kommunalt Sentralbyrå, og som heller ikke, så vidt jeg vet, brukte KS som forkortelse. Og det var der i Kommunalt Sentralbyrå at arnestedet var for en felles kommunal forhandlingsorganisasjon. Men der også etter hvert kraftlag, sykehus, skoler, pleiehjem, kommunale og interkommunale bedrifter ble invitert som medlem. Dette er et organisasjonskart fra før krigen,
som så så komplisert ut, fordi de fleste sektorer hadde egne organisationer som ikke var en del av kommuneforbundet, byforbundet eller herresforbundet. Så dette er på en måte det historiske treet som fikk hadde to stammer, hadde mange greiner, og som etter hvert ble et stort tuntre. En slags KS-eik. Eika, ja, selvfølgelig eika. Men selv om Norges byforbund og Norges herresforbund fortsatte som egne organisasjoner med egne styrer, så hadde de også felles styremøter og felles aktiviteter gjennom kommunalt sentralbyrå. I mange saker og sammenhenger ble de etter hvert konsekvent omtalt som by- og herresforbundet, mens sekretariatet gikk under navnet sentralbyrået. Så ble altså Norges byforbund og Norges herresforbund formelt sammenslått under navnet Norske kommuners sentralforbund i 1972. Men fortsatt var forhandlingsorganisasjonen en egen avdeling. Og de nye fylkeskommunene kom også med. Og organisasjonen ble spesielt internt omtalt som sentralforbundet. Forkortelsen var NKS. Og det var litt ubehagelig, for den kunne forveksles med Norske Kvinners Sanitetsforening, Norges Kristelige Studenterforbund og Norsk Kjemisk Selskap. Men også med Norsk Korrespondanseskole, som onde tunger brukte om organisasjonen fordi den sendte ut så mange rundskriv. I 1988 ble navnet endret til Kommunenes Sentralforbund, forkortet KS. Så vidt jeg vet er det bare pinsevennenes organ, Korset Seier, som bruker samme forkortelse. I 2004 forsvant Kommunenes Sentralforbund, og det offisielle navnet ble rett og slett KS. Bakgrunnen og argumentasjonen for å gjøre de akronyme bokstavene til det offisielle navnet var ikke lett å spore i arkiver og protokoller, der stod det ingenting. Eller heller ikke i folkeminnet i KS-huset. Men det står fast at administrerende direktør Olav Ulland og flere med han, om de var fra Senterpartiet eller ikke, følte et visst ubehag ved de to begrepene sentral og forbund. For en organisasjon som var basert på lokalt demokrati. Nå kan du si at det var egentlig et navn ledig som organisasjonen kunne ha overtatt, nemlig det de hadde prøvd seg på og lukta på like etter krigen, nemlig Norsk Kommuneforbund. For det var jo faktisk ledig på markedet etter at Kommuneforbundet slo seg sammen med hjelpepleieren og etter hvert andre til er det fagforbundet det heter? Ja, de heter nesten det samme alle de der store LO-forbundene. Fellesforbundet og fagforbundet og fellesorganisasjonen og sånn. Og det er vel også slik at denne akronymiseringen, altså at organisasjonen bare heter KS, det var ikke uten et visst sideblikk til LO og NHO. Altså, de store organisasjonene har bare noen få store bokstaver. Men også til det danske forbildet, det mektige KL. Ja, alle dere som er her har vært med på de der navneøvelsene de siste årene med hva skal det stå i parentes til KS, og hva skal det stå på brevpapir på, og hva skal det stå på visittkortene når de er i utlandet og sånn. Om det skal hette kommunenes arbeidsgiver, interesse- og medlemsorganisasjon, eller det helt kjønnsløse kommunesektorens organisasjon. Er det sant at det er kommunesektorens organisasjon som for tida er det som styrer det interne automatiske retteprogrammet? Det har jeg hørt i alle fall. Men navnet er altså KS, og det er ikke en forkortelse for noe som helst. Det betyr ingenting. KS er et akronym, akkurat som NAV, for så vidt.
Og de skal mene selv, både NAV og KS, at de skal kjennes på sine gjerninger, ikke på sine bokstaver. Men akronymet står fast. Og KS har bygd om både organisasjonen og huset. Logoen er pusset på, men den seiglive symbolikken er på en måte den samme, som også er brukt som gjennomgående dekorasjon rundt i huset her. Og disse kjettingene kan selvsagt tolkes i to forskjellige retninger som gir ulike assosiasjoner. Det kan enten tolkes som lenke, som binder fast, men det kan også tolkes som helt ubrytelig samarbeid, selvsagt. Det er ett navn. Det er ett navn. Ikke til forkleinelse for noen direktører eller ledere av den organisasjonen i 101 år, heller ikke Gunn-Marit Helgesen og Lasse Hansen, men det er ett navn, og det var egentlig bare ett navn som ruve, og er selve nøkkelen til historien om KS, Kjell T. Evers. Når jeg kom inn her, nå har han blitt flyttet fra, en går ikke rett på Kjell T. Evers når han kommer inn i resepsjonen, den må gå litt opp i halv trapp, men Kjell T. Evers. Han kalte seg selv kommunemann. Han var ansatt i 40 år i forløperen til KS, og han var øverste sjef for det meste, og han hadde en finger med i alt i 34 år, fra 1945 til 1979. Han var pott og panne, gründer og gudfar, episenter og edderkopp i organisasjonen. Han var en autoritet, og han var autoritær. Og han var en herre med bart. I Kommunalt Tidsskrift, der han selvsagt også var redaktør, i tillegg til at han var forretningsoppfinner og forretningsfører av Kommunal Landspensjonskasse, KLP, han var det meste altså. Men i Kommunalt Tidsskrift, der han var redaktør, signerte han beskjeden med KTE. Men på folkemunnet i og utenfor kommunenes hus, der han var formann i byggekomiteen, og den som fikk i stand huset, for øvrig var han samtidig formann i byggekomiteen i Bakkegården i Lillegrensen, der kona hans var en stor eier. Men han ordnet og fikset ting. Det var han som fikk tak i denne tomta via et makeskifte med oljeselskapet Caltex. Det lå en bensinstasjon her. Men Caltex ville aldri ha fått byggetillatelse midt mellom statsmaktene i denne delen av Vika. Så Evers gjorde et makeskifte med Caltex. Han fikk NKS, eller byforbundet, kommunal sentral... Nei. Altså dette sentralbyrået fikk kjøpe tomta med en avtale om at Caltex skulle ha bensinstasjonen i kjelleren. Derfor er hele det der kantineområdet nå, er jo den tidligere bensinstasjonen som lå her til den store ombyggingen. Men altså, på folkemunnet i og utenfor dette huset ble Evers bare omtalt, ofte omtalt som tilværs. Kjell tilværs, ja. Og han var også høyt tilværs rent fysisk, med egen direktørkantine i toppetasjen. Og da han trakk seg tilbake, så ble det rimelig avvist en bronseskulptur av han i resepsjonen, utført av Arnold Haukeland. I Norsk biografisk leksikon, som omtaler kreti og pleti, og skryter og skildrer 6000 norske kvinner og menn, som på en eller annen måte har satt spor etter seg i historien, der er ikke Kjell T. Evers med. Men det må være en enda grovere forsømmelse at Kjell T. Evers ikke en gang er med i en fotnote i Rune Slagstads monumentale verk om de nasjonale strateger. Kan jeg si, jeg spurte en gang Rune Slagstad om hvorfor Kjell T. Evers ikke var nevnt, så sier han, nei, han var ingen nasjonalstrateg, han var bare en kommunalstrateg. Ja, han sa det på Bergen, så det hørtes enda mer arrogant ut. Men det skal sies til Rune Slagstads ære at han hadde en assosiasjon til Kjell T. Evers.
Og det var at han har en viss interesse for kunsthistorie, så han kunne Vasarely-kunsten. Det kommer jeg litt tilbake til. Altså Kjell til Evas, han var konge på sin egen haug. Han var den viktigste pådriver i rehabilitering, gjenoppbygging og vekst i kommunesektorens organisasjoner over hele feltet på tjeneste- og arbeidsgiversiden i etterkrigstida. Og han var den store kommunale strategen, ikke på det politiske, men på det organisatoriske, institusjonelle, forretningsmessige og kommunaltekniske. Jeg vil si at i Evas tid ble de kommunale fellesorganisasjonene på en måte innskrevet som en av bærebjelkene i den korporative norske velferdsmodellen. Og det er ikke rart at kommunenes hus, det er helt rimelig, ble reist som et monument over den posisjonen, liksom på linja mellom de andre statsmaktene, fra slottet til Stortinget og regjeringsbygningen. Altså det hadde begynt rimelig perifert for Kjell T. Evers. Han vokste opp i en relativt beskjeden familie i Haugesund. Riktignok var de skipsredere, men i det bitte små. Og T-en står for Tyko, etter oldefaren som var en innvandrer fra Rostock. Det vil si en tysk innvandrer fra Rostock, for Rostock var en dansk by. I jubileumsboka for studenten i 1932 fikk alle spørsmål om hvilken egenskap ved seg selv han vurderte høyest. Og da svarte Kjell til Evers ukuelig optimisme. Han kom altså fra en bitteliten rederfamilie og tok dispasjøreksamen i sjøforsikring som 21-åring. Men så slo han seg på jussen og var ferdig utdannet kanjur i 1938. Og han var meget misfornøyd med hvordan det gikk med han som fersk jurist. Han havna som sakfører fullmektig i Volda, med en lønn på 75 kroner i måneden. Og han var meget misfornøyd med å skulle ha vannsmekta i det vestlandske hovedbølet for målstrev og avholdssak. Dessuten tjente han dårlig, så han spedde på økonomien med å holde betalte foredrag for Folkeakademiet, og han skrev også noveller i ukebladene. Og han skrøyt selv at han fikk 50 kroner per stykk for disse novellene, altså nesten en hel månedslønn ifølge han selv. Men han mistrevs i Volda. Og ifølge han selv så gikk det en jevn strøm av til sammen 200 søknader på andre jobber i det ganske land, men særlig i hovedstaden, som han skrev. Til slutt fikk han tilslag på en stilling som sekretær i foreningen Norden, men der ble han ikke lenge. For han hadde også lagt inn søknad på en stilling som sekretær i Norges byforbund. Og som han selv sier, blant 73 ansøkere blir han av en eller flere grunner ansatt. Og han begynte i Norges byforbund 1. oktober 1940. Altså 1. oktober 1940. Og som han skrev, fra da av og til 31. august 1979 har man vært kommunemann, skrev han i sine memoarer. Nå var det jo slik at under okkupasjonen så ble det kommunale selvstyret avskaffet og førerprinsippet innført, også i byforbundet og herredsforbundet. Og det var obligatorisk medlemskap, noe det ikke hadde vært før krigen, det var obligatorisk medlemskap for alle kommuner i Norsk kommunesamband. Det førte til at sekretariatet fikk nye oppgaver og flere oppgaver, og faktisk fortsatte sin virksomhet nok så ufortrødent og uforstyrret under krigen. Og Evers beskriver krigsåret slik: da de nye herrer overtok Norges byforbund, forsøkte man å sysle med forstandige ting og var heldig nok til å få det gjort. Mai 1945, så ifølge Evers, gjenoppstod fuglene Føniks samme dag av Ragnaroks aske.
altså byforbundet og herresforbundet, han var rimelig blomstrende i sin språkbruk. Og det falt også så beleilig at direktør Einar Lie akkurat da falt for aldersgrenser. Og Kjell T. Evers ble konstituert som direktør i Kommunalt sentralbyrå 20. juni 1945. Noe han selv kalte en sjokkåpning av fremtiden. Må legge til at direktør Einar Lie var ikke på noen måte mistenkt, eller var ikke mistenkt for å være stripet under krigen eller noe som helst, men han hadde holdt skuta i gang under vanskelige forhold og måtte føye seg etter en del direktiver. For øvrig var Einar Lie sosialøkonom. Han var en revolusjonær politiker på den ytterste venstre fløy i Arbeiderpartiet og redaktør av avisen 1. mai i Stavanger i ungdommen. Før han ble en godt tilpasset byråkrat i Kommunalt sentralbyrå. Kommunalt sentralbyrå begynte altså i 1945 som fire personer som holdt til på et loft i Skåveien. Og det var der Kjell T. Evers begynte sin virksomhet. Først var det et ganske hardt arbeid å få kommunene til å bekrefte medlemskapet i byforbundet og herresforbundet, ettersom det var noe det hadde blitt tvangspålagt under krigen. Så var det strategien til Evers at han skulle samordne de to sekretariater etter hvert felles møter. Og slik var ordningen helt til samlingen i KS i 1972. Altså at det var to forskjellige forbund, men i praksis var de ett gjennom Kommunalt sentralbyrå, som ble fullstendig bestyrt av Kjell T. Evers, og de ble omtalt som By- og Herresforbundet, selv om de var Byforbundet og Herresforbundet. Det var ifølge Evers relativt uklart hva dette Kommunalt sentralbyrå skulle drive på med etter krigen, for det fantes egentlig ikke noen historie som den stolte historien som en kunne vende tilbake på. Så Evers måtte utvikle denne organisasjonen selv, delvis med studieturer til utlandet, som han sa, ut og lær, fjukande kråke fær noko, sittjande kråke fær inkje. Og han var meget internasjonalt orientert. Han reiste og lærte, tok ideer med hjem og sette det ut i livet. Ikke minst var han altså, i 40 år den fødte delegasjonsleder med sin eleverte stil og sin språkmektighet. Han behersket engelsk, tysk og fransk til fullkommenhet, og han kunne også gjøre seg forståelig på finsk. Og de representative pliktene var hans spesialøvelse. Og han fikk mange sentrale verv i nordisk samarbeid, i Europarådet og i JULA, heter det vel. Ja. Den internasjonale kommuneorganisasjonen. Selv om man altså da var ansatt og ikke folkevalgt, mens det står i vedtektene for disse organisasjonene at det skal være de folkevalgte. I sin epilog, når han så tilbake etter 43 år som direktør, så han tilbake med stolthet og tilfredshet. Personlig hadde han også tatt flere sprang i velstand og sosial posisjon, og hadde flyttet med familien fra en relativt beskjeden blokkleilighet i Wilhelm Ferdens gate 2A ved Marienlystbakken til en villa med stor hage i Trosterudveien, der han til og med hadde egen bekk- og kvernhus i hagen. Ved 25 års... noen som kjenner den? Ja. Ja. Der sto for øvrig inntekst, der sto den innfelte teksten Vista Fiume, som betyr utsikt over elven. Det var den der lille bekken som går ned forbi Trostrud. Etter 25 år i 1970 så betraktet Evers sitt verk som nesten fullbrakt. Men han hadde ett stort mål for tida etterpå, som det ikke ble noe av. Han var nemlig jækla misfornøyd med den statlige kommunal- og sosialhøyskolen og ville etablere en egen kommunal høyskole. Det skulle ligge på Østby gård ved Gjøvik. Og sammen med Gjøvik kommune og to
andre og to privatpersoner hadde han i 1968 kjøpt og stiftet AS Strand Hotel, der han selv var styreformann. De kjøpte en tomt på 16 mål og sette i gang med ombygging og utvidelse av det gamle hotellet. Men så gikk bymøtet altså, i Norges byforbund mot hele prosjektet. Byggingen ble stanset og tomten lå brakk i ganske mange år, uten at KS hadde noe å bruke den til, før den ble selgt tilbake til Gjøvik kommune. Det tror jeg faktisk var det på 1990-tallet. Det var altså ikke alt som lyktes for Evers. Og dette med det mislykket forsøket på å etablere en egen kommunenes høyskole, der han selv var styreformann i selskapet der den skulle holde til, var en av de sakene som førte til at det ble økende kritikk mot hans, ikke bare hans dobbeltrolle, men hans uendelig mange dobbeltrolle. Han var, som jeg sa, altså styreleder og forretningsfører i KLP, som var på en måte en liten gjøkunge som vokste. Nå eier de jo halve byen snart her. Men de vokser, vokser, vokser. Men Evers var hele tiden forretningsfører. Og det var en kolossalt viktig posisjon, som jeg skal komme bitt litt tilbake til. Men den andre grunnen til at Evers falt, var i striden om innkjøpet av bilder til den fransk-ungarske kunstneren Vasarely. Og det bittre oppgjøret om Vasarely-kunsten, som Evers, som direktør i sentralforbundet, og som forretningsfører i KLP, og som privat kunstinvestor, skulle gjøre til den nye Picasso. De jobbet til og med planer om å lage et Vasarely-museum i Oslo, slik at Oslo skulle bli sentrum for den internasjonale Vasarely-kunsten. Og som dere vet, noen av dere har sett eller ikke sett, nå er det ikke så mange igjen her i huset, fordi etter at de fleste veggene ble revet ned i huset, så er det ikke plass til så mange bilder. Men de henger fortsatt rundt i mange norske rådhus, spesielt alle rådhusene som er finansiert med lån fra KLP. Der dukker Evers opp ved åpninger og overlevert et Vasarely-bilde. Så dette er på en måte, disse her rundingene og sirklene og merkelige geometriske figurerne, er på en måte det visuelle inntrykk av kommune-Norge, slik Kjell T. Evers spredde det rundt som kunst i norske rådhus. Så han opptrådte på den måten som en hel parallell til de store generaldirektørene i Hydro eller andre private selskap, som av familiære eller andre grunner også var en slags kunstmesener, og kjøpte inn veldig mye kunst. Så Evers var liksom på linje med Johan B. Holte og i det siktet. Men på et veldig dramatisk landsmøte i NKS, så ble etter forslag fra Inger-Lise Gjørv for øvrig, så henstilte landsmøtet til KLP om å følge intensjonene i kunstnermeldinger og prioritere innkjøp av kunst til offentlige bygninger av norske kunstnere. Det var et bittert oppgjør, og det gikk sterkt inn på Evers personlig, og det var medvirkende til at han gikk av. Han kunne ikke leve med at det ble stilt spørsmål ved hans legitimitet og autoritet som sjef, og hans rolle som kunstkjenner. Men det var dette disposisjonsfondet til KLP, der Evers omtrent egenhåndig i 25 år hadde hånd om dette disposisjonsfondet. Og en ikke ubetydelig del ble brukt på arrangementer og reise i inn- og utland for tillitsvalgte i By- og Herredsforbundet, alltid med Evers selv som beleven guide. Og denne festligheten og reisevirksomheter bidro til å øke lojaliteten og tilliten til Evers i kommune-Norge. Kritiske røster mente at politikere som ble valgt inn i styre og stell, ofte indirekte plukket ut av Evers, raskt ble
kooptert og kom i lomma på Evas. Brynjulf Bull, som var ordfører i Oslo, han sa ved en anledning etter at en sånn arbeiderpartiordfører som hadde blitt rådmann, det var Evas foretrukne medlemmer av styre og stell. Det var disse ordførerrådmennene. Og når en gang en av dem var blitt valgt inn i hovedstyret, så sa Brynjulf Bull, jeg lurer på hvor lenge det går før han også drukner i Evas store vinglass. Evas, han gikk altså i 1979, og hans nestkommanderende Arne Rødskog overtok. Men Eva svever på en måte litt i over vannene og i de øverste etasjene. Jeg må si at Eva hadde altså ingen erfaring som politiker eller fra kommunal forvaltning. Han var administrator med et forretningsmessig perspektiv, og på det grunnlaget hadde han også rekruttert sin stab. Ingen visste hvor Evas sto politisk, men selv spøkte han med at han var langt til høyre for alle politiske partier i Norge. Noen sier, ja, nettopp, han var i slekt med Genghis Khan eller noe sånt. Det som skjedde i NKS var jo at skjedde en slags demokratisk revolusjon i KS i forhold til forholdet da NKS ble etablert. Altså rådmennene forsvant ut av styrene og ble erstattet med valgte politikere. Det likte ikke Evas. For de begynte å blande seg inn, disse her politikerne. De var vant med at de var folkevalgte og skulle bestemme. Så de blandet seg inn i det som Evas hadde betraktet som sitt domene. Så til en av etterfølgerne sine så sa Evas med beklagelse, de har fått alt for mange politiske mennesker rundt dem. Han var nemlig alltid på dis med folk her i huset. Ingen hadde noen gang funnet på å kalle han Kjell. Altså, Evas, jeg kunne ha sagt noe mye om det som det står om i boka, om de konstante spenninger i KS, som alltid må være der, fordi KS er per definisjon en hybridorganisasjon. Det skal jeg bare si en setning om til slutt, for jeg har så lyst til å bidra litt til å holde oppe denne Evas folkloren, som altså satt i veggene her i huset, men som er nok i ferd med av generasjonsmessige grunner, og fordi veggene er tatt bort, er i ferd med å dø. Så jeg må ha noen Evas historier. Han innga en slags skrekkblandet respekt i korridorene i kommunenes hus. Og antrekkskoden var meget streng. Da han en gang observerte en medarbeider som gikk i dongeribukse, spurte han høylytt rundt seg, sånn at alle hørte det. Si meg, har vi håndverkere i huset? Kvinner som gikk i bukse ble heller ikke tolerert. En veteran som var hele sitt arbeidsliv i kommunens hus, det var altså Per Løve, hadde en dag i ungdommen på seg et lett uformelt og meget tidstypisk og moderne antrekk. Så da han helt uforvarende støtte på Evas i korridoren og ikke kunne komme unna, så frykta Per Løve det verste. Og Evas stoppet opp og mønstret nøye før han smelte til med kommentaren. De er jo som skåret ut av et motemagasin. En annen klassiker er selvsagt da organisasjonens politisk valgte leder, Jakob Eng fra Kristelig Folkeparti og Karmøy, skulle på delegasjonsreise til Paris med arbeidsutvalget i NKS. Da hadde Evas gått av som direktør, men Eng ringte og spurte denne organisasjonens grand old man
om han kunne anbefale en alminnelig god restaurant i byen. Og svaret var, jeg kjenner ingen alminnelige restauranter i Paris, så jeg kan nok ikke hjelpe dem. Så Jacob Eng har bekreftet historien til meg, men han har et tillegg. Evas var litt arrogant i tonen, men det var ifølge Jacob Eng fordi Jacob Eng hadde tatt kontakt med han direkte. Så Evas hadde ringt ned til direktør Rødskog og spurt, har de en som jobber hos dem som heter Eng? Han bør heretter gå tjenestevei. Og det var altså den valgte lederen i KS, som for øvrig forteller om at da han kom og skulle overta som leder, så ble han vist til rette av direktør Rødskog til et tomt kontor og sagt, dette er din plass. Ja, Jacob Eng måtte også legge til at han og Evas kom veldig godt ut av det med hverandre etter hvert. Spesielt på utenlandsturer, og spesielt var kona til Jacob Eng meget begeistret for Evas, for han var så beleven og en stor verdensmann. Og der gikk de. Evas kjente Paris med boulevarder, restauranter og kunstgalleri. Han var så stiv i fransk at han konverserte utvunget med borgermesteren og andre notabiliteter. I Paris hadde han til og med sin egen skredder, som leverte håndsydde skjorte med monogram. Han var også en kjent mann i Strasbourg, og på sin eksklusive stamrestaurant ble han bukket inn på samme måte som et statsoverhode. Og han praktiserte også sine eksklusive vaner på hemmelig grunn. Og han inkluderte styremedlemmene i forbundet og KLP. Styremiddagene blir alltid holdt i annen etasje på Continental, men ikke bare det. Og det er klart det var som å komme til en annen verden for litt kommunegrå rådmenn og ordførere, og de ble forført av Evas. Men Evas var også stamgjest på annen etasje, og før han skulle ha middag der med sentralstyret, så var han der dagen i forveien og prøvespiste menyen. Så signaturen Plutt, Arne Hestnes, den snobbete restaurantspalteredaktøren i Dagbladet, utnevnte Evas til Oslos mest krevende restaurantgjest. Og det var han veldig fornøyd med å bli utnevnt til. Han var arrogant, og han likte det, og han dyrka det, og han kunne spøke med det. Han gjorde sitt beste for å leve opp til sitt rykte, men ville gjerne ha det på seg at han også, når det kom til stykket, var en empatisk mann. Det skulle bare ikke merkes i det daglige. Da han gikk av som forretningsfører i KLP og skulle opp på veggen i glass og ramme, så fikk han opp til en hel rekke med fotoportrett lagt foran seg for å velge mellom dem. Han brukte lang tid på å studere dem, og så pekte han på ett og sa, «Jeg tar det, for der ser jeg mest arrogant ut.» Jeg må ta med en ting til. Det var da Evas var, etter at han hadde gått av, så etter noen år, etter at Rødskog også gikk av som direktør, så sluttet han å vandre i korridoren. Men det var kutyme at alle nye direktører måtte invitere Evas til lunsj i kantina. Og de aller fleste som jeg har intervjuet husker veldig godt, de har en eller annen sånn replikk som har brent seg fast fra Evas. Øyvind Sørbrøden inviterte han en gang, det var en varm og fin sommerdag. Og de satt og spiste en hyggelig lunsj. Eva Sørbrøden hadde på seg en lys beige dress. Eva satte sitt og sett på han hele tiden, men da han gikk så sa han, det gleder meg usigelig at administrerende direktør er velkledd. Men da de hadde byttet ut inventar og møblemang i kommunens hus, som var temmelig rufset og nedslitt, så var det Søren Gunnar Torsdals tur til å invitere Evas på lunsj. Med helt oppskjegnet møblemang fra Hovdokka. Da sa Evas,
kommentert forandringen. Nei, se Torsdal. Nå har det blitt rene IKEA-stilen her også. Elisabeth Enger skremte han livet av fordi hun var en gang innom på en sommerdag i shorts og skulle hente noen papirer. Og da traff hun tilfeldigvis Evas i gangen, og han bare så betraktet henne. Hun var fungerende direktør. Men alt dette rettet seg opp da Elisabeth Enger skulle formidle en hilsen fra Evas til landstinget i Haugesund i 1972. Han pleide å være til stede og ble betraktet som en kongelig, men han kunne ikke være der da, men han skulle overbringe en hilsen. Og den var sånn. Til mitt gamle forbund i min barndomsby, kod bonum Felix til kumpe sitt, måtte det bli dere til lykke og hell. Og så sa han, ja, kanskje jeg må bokstavere dette latinske uttrykket quod bonum Felix søstumque sitt. Da kunne Elisabeth Enger fortelle at hun hadde latinlinjer fra Hamar katedralskole. Og da sa Evas, nei, men si meg, fru Enger, er de latiner? Dermed følte hun at hun var fullstendig rehabilitert Ja, jeg tenkte jeg skulle gi Eva siste ord, men nå fikk han siste ord med, på denne måten. Og jeg vil bare legge til at når Kjell Jon Helge Lesjø og meg jobbet med denne historien, så synes vi KS ble mer spennende til lenger ned. Vi gravde oss ned i og inn i og bakover i organisasjonen. Og vi hekta opp vår konklusjon på det vi kalte 7 konstante spenninger. Konstante spenninger kan da forkortes KS, selvsagt. Vi mener dette er, det har ikke noe med dårlig vilje, det har ikke noe med feil ved organisasjonen, det har med at dette er gjennomløpende spenninger som må være der på grunn av den type organisasjon som KS er, og som altså ikke er skapt av en organisasjonsteoretiker, eller noen har lagt ned en masterplan, men gjennom litt historisk tilfeldig, litt et steg i den retningen, 2 steg tilbake, og så noen i den retningen, så har KS gjennom 101 år altså funnet sin form, en form som aldri ikke er stivnet, som fortsatt vil forandre seg, men også sin plass mellom i det offentlige Norge og mellom statsmaktene. Så vår konklusjon var at KS må kontinuerlig leve med å forvalte noen helt permanente dilemmaer og konstante spenninger. Og at disse grunnleggende spenningene ikke er tilfeldige og forbigående. Det har ikke noe med hvem som er direktør og hvem som er styreleder. De er historiske og institusjonelle og må følge en sånn hybrid, bastardaktig samarbeidsorganisasjon. Så dersom ikke KS totalt skulle endre karakter, så vil disse spenningene alltid være der, for det er normaltilstanden i en så mangfoldig, sammensatt og demokratisk styrt organisasjon. Og denne mangfoldigheten er ikke en svakhet, det er en nødvendighet. Og derfor en styrke for organisasjonen. Og det fører også til at KS er en evig balanseøvelse, både internt og eksternt. Men eller som Halvdan Skar sier på slutten av et intervju vi har med han i denne historieboka, og det gjør Halvdan Skar med et sitat fra Pål Helge Haugen. Bare gjennom å erkjenne splittinger kan vi nærme oss noe som likner helskap. God jul! Tusen takk. Det var veldig opplysende, også for en som har lest litt av boka, men ikke hele. Du skal få med deg en liten gave på veien. Det er en julekaffe. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Og så blir neste faglunch 23. januar med lavutslippssamfunnet som tema. God jul.
Nei, nei, nei.